Da bedre mulighet, gutta. Kom igjen, det er god plass. To mot to. Ikke stå og slåss med den på streken for tidlig. Bare stå litt unna den, og så ta den når den går. Jobber vi tre mot tre, uten strekspiller, så jeg får strek I forsvar igjen. Igjen, søk rom, spill neste mann god. Vi klar? Kom igjen. Tre forsvar. Forsvar. Simen, ta av din, for du skal bare kaste av ballen. Tre backposisjoner. Innenfor stort område. Vi spiller ikke på kryss. Prøv å ligge unna kryss til å begynne med. Ikke noe sjekker eller noe sånt, eller rene rullingspress. Forarbeidet skal være godt. Få flytte dem fra hverandre. Strålende. Å ja, kom deg tilbake igjen. Etter du har sluppet, ikke noe pause. Tepen, ja, det stort område, vet jeg. Fint. Sørg for at vi alvorlige og mener det når vi går på mål, gutta. Det handler om å lage mål. Fint. Jeg tenker litt motsatt av hva dere to gjør. Hvis jeg midtback, så tenker jeg sånn at hvis jeg får ikke noe sånn halvpress derifra, så tenker jeg sånn. Sånn, legg opp plass. I stedet for at dere tar steget når dere får den derifra, så tar dere steget mot, og så spiller dere. Så gjør dere bare rommet egentlig bare mindre og dårligere arbeidsforhold for han bort på der. Gå andre veien i stedet. Hvis du ikke har tenkt å gå på mål, så går du 100%. Ok? Bli stående hvis du ikke har tenkt å gå på mål. Fint. Blir det litt bedre plass. Litt samme her også. Se her.
Hvis du får en halvpress fra denne siden, hvis du får halvpress derifra, gi meg ball. Sørg for at du åpner opp rommet for han da. Ok, sant? Så går du ifra, så får du forsvarsspillert, og trekker ifra, så får du bedre arbeidsforhold. Ok? Ta med oss fart, så vi klarer oss å komme forbi gutta av vinduella. Jeg tørt. Ja, jeg tørt på noe du der. Fint, så tempo. Det bra, fint. Fint. Bra. Gå vekk fra forsvarsspilleren når dere har sluppet ball. Åpne opp. Tilbake igjen, gå vekk. Bare kom deg ut igjen, Britt. Ikke en kryss, vi holder litt kryss ennå. Det handler om benarbeid, fotarbeid, fotarbeid, kom her. Fint. Fint. Bra spilt, flott. Det holder gutta. Hvis dere kommer opp hit. Hvis dere kommer opp hit. Så legger vi til strekspiller, så du tar deg din. Får jeg 2-10 forsvar. Så holder vi oss her, spiller vi 4-4. Hvor vi skal splitte opp midtene. Så vi skal ha forarbeid fra sideback. Vi skal ha sperre fra strek på 3. Så får midtbacket avgjøre når den kommer. Trenger jeg 4 i forsvar, gutta. Fire som ikke sto. Jeg elsker å dra støy bak.